Hei og velkommen til Strikk på landet, andre søndag I advent. Velkommen til Ellehuset. Jeg sitter her nå I kroken min og har tenkt til å snakke litt om hvordan advent for meg, litt om strikking og litt hva som har skjedd I den siste uka. Dette her fra Avreia på Nordmøre, for den som ikke måtte vete det fra før, og vi som driver denne Janne og Merete. Siden det jeg som redigerer, så blir det ofte jeg som lager introen, og dermed kommer det til meg først. Så sånn blir det denne gangen nå. Jeg har noe herfra, og Janne har noe fra Aukra. Vi bor jo på hver vår øy I Møre og Romsdal, og har den fine Atlanterhavsveien og det farlige sjøstykket Hustadvika mellom oss. Vi har jo ikke fått noe snø eller noe, så julestemning kanskje litt som så. For meg så det mye knyttet til snø. Men nå har jeg I hvert fall kommet I gang, begynt å pynte. Jeg liker å glede meg tidlig til jul, men så jeg ikke alltid så veldig kjapp når det først. Når tida der, så det så mye som skjer på kveldstid og sånn. Så lange dager på jobb, så jeg tar det i det tempo som jeg har makter da. Jeg tenkte at jeg skulle vise dere noe jeg har lagt opp. Jeg har også noe som jeg har fortsatt på litt fra forrige gang. Men det jo bare en uke mellom, så det jo litt begrenset hva det blir, og det jo greit at det litt korte episoder, for dere har det vel travelt dere også. Nå håper jeg at jeg vil sette dere ned litt rann. Jeg har fremdeles staken ved siden av meg, og fremdeles bøkene feil vei I hylla. Så det blir vel en vakker dag. Jeg har på meg den tingen som jeg skal snakke litt om I dag, og det Festive Yoke Cardigan. Av Skeindale, som en norsk dame som heter Eli, som bor I London, som sikkert mange av dere har hørt om. Hvis dere ikke har det, så bør dere sjekke hennes YouTube-kanal. Hun snakker på engelsk, men hvis det greit for det, så bør du se på det. Hun har veldig mange fine design, og jeg har strikket en del av hennes. Og dette her noe hun la ut rett før jul I fjor, hvor jeg bare kastet meg over og strikket. Og jeg har nå lagt opp til en ny, men det skal jeg forklare litt nærmere. Vi har jo to samstrikker. Av og til så angrer jeg litt når jeg setter I gang samstrikker, for det ikke alltid jeg klarer å følge mitt eget skjema. Så vi har Jannes design som har gått I hele år, hvor jeg har vært litt av og på, men hvor jeg viste en fin hals forrige gang, som tema for november. Men når du ser dette her, da, så har det jo blitt en ny måned, og da kan du strikke hva som helst av Jannes design, hvis det julegave, som sa I hvert fall. Og det en gruppe på Facebook som heter Jannes Design 22. Du går inn I hvis du vil dele noe av det du har laget. Du kan vinne premier. Og det også premier til slutt. Vi trekker det på nyåret for alle som har vært med. Det kan dere finne mer informasjon om I Facebook-gruppa. Og så det den andre samstrikken som et engelsk mønster. Og det den jakka jeg har på nå, den jeg har vist mange ganger. Det et design som har en litt sånn morsom... det veldig mange valgmuligheter, fordi I mønstret fra Eli, fra Skeindler Knits, så det mange diagram, og de like store, og det jeg tror det 16 diagram som du kan sette sammen som du vil. Og da kan du ha mønster over hele, eller bare sånn som jeg har gjort, ned på bærestykket, og så litt nederst her. Jeg har også tatt en avvikende farge I alle kantene, for jeg synes det fint, som en liten sånn aksang. Altså det jo da kontrastfargen som jeg har tatt der. Jeg har strikket den her I ask. Jeg ser at den loer litt. Ask loer på meg mer enn finhull, tror jeg. Men den utrolig god, og den veldig sånn, julete. Og jeg må bruke den nå, da, for den ikke så helt sånn, passende resten av året. Prøvde å få den litt sånn vinteraktig, men det noe... Det veldig regnstyret, kanskje, som ser litt julete ut. Ja, de må ikke være det, da. Men jeg tenkte jeg skulle vise dere... Forresten, hvis du vil være med på den samstrikken, så vil jeg si at det går an å... har begynt på den, du kan velge genser. Det går an å ha begynt på den og ikke være ferdig og hive seg med her nå, det går helt fint. Og Skeindler har også en samstrikk, så da kan du hive deg med både her og der. Jeg viste jo fram forrige gang at jeg skulle legge opp I ask en utgått farge, ganske sånn sterk grønnfarge. Jeg har strikket en del I sånn grønt, men det greit nok. Og så jeg har ikke lappen på det, jeg tror det hvit. Jeg har ikke fått sjekket det. Jeg har ikke hatt tid til å sjekke om det bleika hvit eller ubleika. Men jeg har I hvert fall begynt på mønstret, og da begynner man ovenfra. Skal vi se. Vi bruker jo, jeg og Janne, sånne
clips for å holde pinnene på plass. Jeg legger opp øverst det jeg la opp i kontrastfargen. Jeg la opp og så strikket en frem og tilbake i den. Og så når vrangborden over, så er det å legge opp maskene som jeg skal klippe i. Og nå har jeg begynt på mønstret, da det vil si det også noen sånne forkorte rader bak. Og så begynner jo det som er gøy. Og noe av det som gjør, og som jeg husker fra den her, så gjorde at det gikk veldig fort å strikke, var at jeg hadde ikke helt bestemt meg på forhånd. Jeg brukte strikkabras teststrikk som ligger på Ravelry og Instagram, som du kan se, som jeg har kopiert mer eller mindre, men ikke helt, og så gjorde jeg noen egne vrier med at jeg lå på, tror jeg, kanskje hun hadde det, hun også. Jeg husker ikke noe, men i hvert fall så har jeg valgt helt andre deler av de valgfrie diagrammer, så jeg har begynt med en sånn hjerte, sånn flettet korvhjerte, og nå er det, ser du så vidt, toppen av hatten til snømannen. Snømann valgte jeg ikke her, for det er jo da 16 alternativer, så det her kan jo bli veldig mye forskjellig. Så det som blir gøy å se nedover nå, det er liksom å se hvordan det blir. For jeg har ikke prøvd å tegne det opp eller noe, jeg bestemmer meg litt etter hvert. Jeg vet at jeg skal ha det treet her, så nummer tre, og så får jeg se om jeg skal ha reinstyret. Det vet jeg ikke, det tar jeg litt ettersom det kommer. Øker jo da, så det blir jo stadig flere masker på pinnen, og jeg har ikke så veldig mye tid til å strikke, jeg jobber jo 8-4, og den uka som har vært, i hvert fall så har jeg litt sånn lørdagsjobbing også, som dere skal få se i denne episoden, og som det var første lørdag, holdt jeg på å si, advent, på biblioteket og utenfor. Men det her er i hvert fall veldig gøy, og jeg koser meg med å strikke sånn, og det er noe av det beste jeg vet, tror jeg, å sitte med to tråds ullgarn og strikke flerfarge, eller sånn mønster. Da koser jeg meg. Det er ikke lange trådsprang, det er 7 masker mellom, jeg må tvinne litt, men det er ikke 3 farger, det kan, altså det her er sånn, akkurat sånn som jeg liker. I norsk ull. Jeg har jo strikket noe av godeste Eli før, og jeg tok det med meg nå, for jeg tenkte, den her hadde jeg blant annet på meg i går. Jeg har strikket en jakke som heter, hvis det er så mye like navn på mange ting jeg strikker, Skomring heter det. Og det var i et hefte som Nina Petrina ga ut, med mange forskjellige norske designer og håndfarget garn. Sånn ser den ut. Og det treet nederst, det er ikke helt det samme som her, men det er så fint, synes jeg. Den her ble veldig lang. Det var vel egentlig en litt sånn, ikke helt planlagt fra min side, men jeg først hadde begynt med hvor mange lus jeg skulle ha i hver farge, så måtte jeg på en måte fortsette da. Og det er på en måte feideien. Her har jeg brukt Tove, det er Rauma Finull, det er håndfarget, håndfarget Vilje kanskje fra Værbitt. Her er det litt forskjellig og litt ask, men det fungerte bra. Og det her, når jeg har på den jakka, så får jeg alltid kommentar på at den er så frisk og fin, og den brukte jeg i går. Hvis dere ser her, så ser dere hvordan det håndfarget garnet lager litt sånn artig effekt. Jeg har også strikket den i Nina Petrinas eget håndfarget garn, og det er kanskje litt sånn kjedelige farger, men det er veldig anvendelig. Jeg tror jeg viser bak, for jeg har ikke knapper igjen. Det er lammull, som er håndfarget av Nina Petrina. Denne her fikk mamma bruke litt, men så brukte hun ikke så mye, så nå har jeg tatt den tilbake, og så får vi dele litt på den. Lammull er helt nydelig. Den har jeg strikket ovenfra og ned, begge de to her da. Så har jeg jo da hatt disse maskene imellom. Der har jeg, sånn som veldig mange gjør, jeg hekler i den midterste maska, så hekler jeg liksom i, så skal jeg forklare det her da, hekler 2 rader ned med, jeg er så dårlig i heklespråk at jeg tror ikke jeg tør å si noe, for det sier jeg sikkert feil. Hekler i hvert fall sånn at det bare står i en liten sånn, dette ble skikkelig dårlig formulert. Jeg skal lenke til en video, hvordan jeg gjør det, for dette jeg har filmet det. Siden jeg var på jobb i går, så er på en måte jeg litt sånn i huet, så jeg får på en måte ikke
ikke noe søndag, føler jeg. ja, dårlig forklart, men dere kan jo se hvordan det blir inni da. Sånn. Så jeg bare syr den ned. Her ser du så vidt jeg har brukt hvit når jeg hekla. Og det blir ikke noe, det rakner ikke, det blir ikke noe bustet engang. Skal jeg se hvordan det ser ut her da. Samme her. Sånn ser det ut inni. Og den ikke sydd ned engang. Enda så rakner den ikke. Så det ikke farlig. Jeg har strikket sjal fra hennes design, altså Skandir. Jeg har strikket masse våtter. Ja, det kan jeg kanskje vise i neste episode, eller senere en gang i hvert fall. Jeg har noe annet også som ligger i posene mine. Jeg har tatt frem sånne fine broderte redesign-vesker som jeg har kjøpt av Janne. Dette passer bra på meg nå når jeg bare leser og leser og leser. Oppi her ligger det ikke bok, men det ligger et strikketøy, og det er en adventsmysterielue fra Sofia Capelle. Hun har skiftet navn på kanalen sin nå, så nå heter det Sofias Tales. Så jeg må følge med på navnskiftene der da, men nå tror jeg det ikke blir så mye flere navnskifter. Jeg har fått første del av mønstret, det er Vrangbord, så den er ferdig. Og jeg strikker i en veldig fin melert sånn skogsgrønn fra Rauma, finull. Så skal jeg ha lysegrå. Jeg velger akkurat samme farger som står for, som forslag i mønstret. Og den her som også er en melert rød, dyp rød. Så det her blir sikkert fint. Jeg vet jo ikke hvordan det blir, det jeg regner med. Jeg pleier å like det hun lager, så det er ikke så store fare for, at, for akkurat det, tror jeg. Jeg har vært med på hennes julelue-mysterie før. Og da strikket jeg første året, var det vel den? Jeg la til en ekstra rad med hjerter, det behøvde jeg ikke ha gjort, for den er litt stor. Fordi vi har litt store huer. Det var veldig fint fin diagram, enkle, juleaktige. Så skulle det være en veldig fin stjerne i toppen, men der satt jeg vel og leste digitalt, og da har jeg en tendens til å misforstå litt, så det ble ikke sånne fine stråler ut. Så jeg tenkte egentlig jeg skulle strikke den der en gang til. Jeg tror ikke jeg tar den med nå, fordi jeg har oppsatt hår. Jeg har også strikket fra dette her fra to år tilbake, tror jeg. Den her strikket jeg i fjor, tror jeg. Mer sånn, ser veldig som klassisk norsk ut. Her ser du en fin stjerne i toppen. Her strikket jeg dobbelt vrangbord, og det kan det hende jeg gjør hvis jeg strikker flere sånne mysterielur, men nå har jeg litt lite av det grønne, så da strikker jeg bare enkel. Veldig fin og anvendelig, og den her sitter veldig bra på. Jeg strikket altså en i grått og burgunder i fjor, som jeg ga til mannen min. Så den har jeg ikke her. Og så kan jeg vise det her. Sjalet har jeg brukt veldig mye nå siste uka. Det er jo kaldt, ja, litt opp og ned, men det her er skimningssjalet med håndfarga, det inni her er håndfarga aurinkokere, naturfarga. Og så er det Rauma finull, trekantsjal som jeg elsker. Og hvis noen lurer på hvordan jeg bruker det, stort sett så ruller jeg det sammen. Jeg kom inn her nå, kommer inn fra jobb og så videre, så har jeg det på meg sånn. Og da synes ikke jeg det er for stort. Og så er det langt nok til at jeg får knyte, eller liksom rullet det sammen inn i midten. Jeg har med meg to, eller kanskje var det en. En pose til, men med flere småting oppi. Jeg har lagt opp til et, ja, det ser jeg jo ikke så lett å se, men det er et brennerisjal. Dette her er som å strikke med spindelvev. Jeg vet ikke om dere ser det. Det er kashmir-garnet fra dette her. Nå har jeg ikke noe lapper lenger, men det er det som garntrollet Yvonne Kristiansen alltid viser frem på kaffebrenneriet. Det er 100% kashmir. Veldig tynt. Det veier, det her er 25 gram, og det er nok til et helt sjal. Men siden det er så tynt, da, så er det litt, man liksom følger med litt når jeg strikker på det. Men det er julefarge, og det tar det frem innimellom. Så det strikker jeg på innimellom, og så har jeg jo igjen Sofia Capelles mønster, mysteriesjal fra i sommer. Der strikker jeg perlestrikk, og da må jeg ha litt lys, fordi det er fort gjort å gå litt i sur. Men veldig enkel strikk. Dette er sånn som ikke det er noe travelt i det hele tatt, må få ferdig.
Men jeg har det alltid på lur, og tar det fram når jeg har tida. Eller jeg skal strikke noe enkelt. Og jeg strikker det i Mari garn fra Symre i Telemark, i Svartdal, opp utenfor Seljord. Det er 80% mohair og litt lammull. Veldig deilig garn, og jeg vet at det her blir helt magisk når det blir ferdig. Og det har jeg også i en nydelig redesign-veske som jeg har fått. Og, den har jeg fått av Janne. Noen vesker har jeg fått av Janne, og noen har jeg kjøpt av Janne. Her er jo også en. Jeg tror ikke jeg viste frem den. Den er jo helt nydelig. Den har jeg kjøpt. Ellers så er det ikke så mye. Jeg har noen sånn småtteri som jeg som ikke kommer noe videre på. Men jeg tenkte at jeg kunne vise dere på en måte det som min verden er mest nå, det er jo bøker. Og på biblioteket så har vi også pyntet til jul. Vi ikke helt ferdige, men vi har gjort en del, så jeg tenkte jeg skulle legge inn litt video og bilder fra biblioteket, siden det det som er min verden, først og fremst. Og så tenkte jeg også jeg skulle legge inn litt fra julegranstenninga. Det var et juleverksted med Averøy Husflidslag som sto da for aktivitetene. Jeg sto for huset og markedsføring, og det var altså 100 stykker innom. Pluss at det var noen andre innom, sånn helt vanlige lånere. Og så var det julegranstenning på utsida. Det var barnekor og korps og masse folk, og det var marked på senteret ved siden av. Det var også julemarked på bedehuset ved siden av. Ikke helt samtidig, ikke helt samme aktiviteter, så det var kjempefint at folk kom til sentrum og fikk litt stemning, og sånn gammeldags stemning. De gikk rundt juletreet, så ja, det er ikke korona. Altså folk har korona, men det er ikke den der nedstengingen, det er så deilig. Og særlig mange barn da, og foreldrene deres. På juleverstet så laget de stofftrykk, de laget noe med kubber som ble til nisser, og de laget julekort, som dere vil se. Jeg kan ikke filme folk da, det er jo ikke helt greit, så det blir litt sånn bilder av hender og aktiviteter. Det skal dere få se. Jeg har også tatt og lånt med meg et par bøker hjem, og jeg skal lese en bok som heter I de dager, 24 julefortellinger, med redaktør Brynjulf Jung Kjønn, som jeg for øvrig akkurat har lest en diktsamling av, han er veldig flink. Hvis dere ser på innsida, så er det jo ikke akkurat stallen i Betlehem, eller nissen på låven. Dette her er jo fra en flyktningleir, så dette her er en bok som, jeg har ikke begynt å lese den enda da, men jeg regner med at her er det litt forskjellig. Det er kjente forfattere, norske, som har skrivet jo boka fra 2016. Så det står her at det er 24 ulike forfattere som får frie tøyler til å skrive en fortelling basert på juleevangeliet. Så det hørte så spennende ut, og det er veldig mange kjente navn her. Så han har jo også skrivet en tekst, han Brynjulf Jung Kjønn. Så da tenker jeg at det her skal bli spennende å lese. Da tror jeg at jeg takker for meg fra Ellehuset, men dere skal få møte Janne, og hun driver mer med håndarbeid, ganske mange timer mer i døgnet enn det jeg gjør, i hvert fall akkurat nå. Og så får dere litt julestemning fra biblioteket. Og så håper jeg at dere har det fint, og skriv gjerne en kommentar, og sjekk ut lenker. Jeg sitter her stønn også for å putte inn lenker under videoen, så da må dere gjerne gå inn der og se til det jeg viser frem da. Og det, Janne har jo sine egne design, så ofte når hun snakker om ting, så legger hun ikke ut på Ravelry nødvendigvis, men dere får finne det i hennes sosiale medier, eller mønstrene hennes. Dere leser mer om det under. Men da må dere bare kose dere med resten av episoden, og ha en fortsatt fin advent. Thank you.
Ja, da var det på tide å vise frem litt mer. Jeg har strikket en god del. Det har jeg gjort. Jeg har strikket ferdig en av byggekloss-genserne. Og det er den her. Dette her er 8 år. Strikket i... Skal vi se. I Sandnes Merino nummer 6071. Det kan hende det at denne her er utgått. Og så er det i mjuk føn nummer 213. De to til sammen. Og det ble den genseren her. Nå har jeg strikket litt på en størrelse til som jeg skal vise frem. Men jeg har ikke strikket veldig mye mer, fordi jeg strikket, det jeg ville gjøre nå, var før jeg sydde ned den her. Fordi den har jeg lagd økning i nakken på. Og den har jeg gjort på en litt spesiell måte, som ikke er vanlig. Så ser her, så ser det ut som den er litt sånn rar. Den skal egentlig den skal være sånn. Fordi at jeg har lagt økningene herfra, og rundt, nede på vrangborden, her, frem og tilbake. Og så har jeg strikket hele vrangborden opp, en vridd rett og en vrang. Og da må du strikke, når du strikker frem og tilbake, så må du strikke vridd vrang på baksiden. Så har jeg rett og slett speilet det her oppe. Så jeg strikket akkurat det samme her nede, som jeg har gjort her oppe. Så her har jeg også strikket frem og tilbake. Så når jeg syner den kanten nå, så vil den bli, da vil den passe inni, for jeg syr jo til starten på vrangborden her, og da blir den litt, da ser du at han blir så høy foran, og så blir den, skal vi se, så høy bak. Så det er ganske stor forskjell. Det betyr at det er 2 centimeter, og det er nok til å ha den bak i nakken på en 8-åring. Det er nok i massevis. Så det er det som er igjen nå, er å syne den. Så jeg ikke festet siste tråd, ellers er alle trådene festet. Og dette her heter byggeklosssettet, heter det, så dette er byggeklossgenseren. Har litt garn, slik at jeg får sydden ferdig. Den har jeg ferdig, og så har jeg 2 kjoler til Barbie. Barbie-dokkene her i huset er gamle, så de har en, sånn, de har en litt dårlig hår. Nå har det seg slik at originale Barbie er bedre til å få fikse hår igjen enn de andre er. Dette her er jo sånn, denne her er ny, så her, dette er sånn håret skal være. Dette her er en som er gammel, og håret ser sånn ut. Dette her er fullt mulig å få tilbake igjen, så sant det er, det er enklere hvis det er original Barbie. Denne her har jeg nå vasket, det vil si, jeg har tatt og vasket håret i vanlig sjampo. Så har jeg tatt en plastboks med litt grann av skyllemiddel oppi. Og balsam. Og så har jeg puttet håret oppi. Og så har jeg helt over med kokende varmt vann. Og så har jeg duppet litt opp og ned. Og så har det ligget der til det blir kaldt. Og nå ser du allerede at det er veldig mye bedre. Så nå skal jeg ta og børste det. De har jeg ikke gjort enda, men jeg ser at alt sammen trar seg bare helt fint ut igjen. Slik at du kan helt fint bare greie det. Så blir håret bra igjen. Det blir best på Barbie-dokkene, fordi de har best hår. Men det går med de andre også som ikke er Barbie, men de har ikke så god kvalitet på håret deres. Så det er ikke alltid du får det ordentlig når du ikke har skikkelig Barbie. Men det blir bedre, ja. Det gjør det. Og så må du sitte og filtrere litt, og så ta og... For det kan hende det sitter igjen litt sånne biter. Og de må du bare ta vekk, de der flokene der. De bare tar vi vekk. Bare drar jeg vekk. Og de tar du også med børstene. Så nå er det å børste det håret, for nå ser det veldig bra ut. Det er litt her enkelte steder, men det kan hende jeg må ta en ny runde. Men det er... Det fungerer veldig bra å gjøre det sånn.
Så hvis du har gamle Barbie-dokker, så kan du gjøre det. Og det var kjoler som jeg har strikket i håndfarget og garn, rester. Det her er den som er original, den kjolen, men den er jo alt for stor. Den passer jo til den Barbien her, som er litt rundere i formene. Og her måtte jeg faktisk gå ned 8 masker for å få den tynnere, og så måtte jeg felle mer i livet, og felle litt mer oppe. Jeg felte kanskje 1 gang for mye her oppe. Da ble jeg litt trang, men det går. Så det er det jeg har strikket ferdig. Så har jeg sydd litt. Jeg har sydd meg en... Jeg har et pyntehåndkle. Vi har gjort om kjøkkenet, så det er ikke plass til pyntehåndkle lenger. Og så tok jeg det opp nå, når jeg tok opp julemynten, så tok jeg det opp, og så tenkte jeg, det der, vet du, det kan jeg sy strikkepose av, for det kommer jo ikke til å bli brukt igjen. Og da burde det ikke ligge i julekassa. Da kan jeg jo like godt bruke det til en veske. Nå kom det fluffy nesa på. Så da tok jeg et gardinstoff. Litt kraftig gardinstoff, som jeg har sydd som en sånn til å ha lukning. Og så tok jeg ull og hanker. Ull og hanker. Og så tok jeg ullbånd. Og så klippte jeg ned broderiet, slik at det passet til veska. Og da ble den sånn. Så nå har jeg fått meg en strikkebag, som jeg skal ha med meg til helgen, når jeg skal til Åndalsnes. Og vi spiller inn disse episodene litt tidligere enn søndag, fordi at jeg skal på strikketreff på Åndalsnes. Og da må jeg spille inn det i forkant. Så den skal være med til Åndalsnes. Ble veldig fornøyd. God og romslig væske. Og et gammelt rødt ensfarget fôr inni. Fra også en gammel gardin. Så det er nesten redesign alt sammen. Det er ulla jeg har kjøpt da. Så har jeg jo strikket jeg på videre på, for jeg hadde jo garn igjen fra genseren. Jeg har jo garn igjen. Og da blir jeg byggekloss nye. Jeg har strikket ei før. Og nå strikker jeg nye. Den strikkes med dobbeltkant, slik at han ikke skal stramme. Og den strikkes også en vridd og en vridd rett og en vrang. Jeg har i alle år strikket en vridd rett og en vrang. Og så en periode har jeg strikket rett og vrang. Men jeg liker best en vridd rett og en vrang. Fordi jeg synes det strekker seg mer enn en rett og en vrang. Og så synes jeg det blir litt finere. Så denne her, den er fått nå begynt med tredje fargen. Eller tredje. Fjerde gangen faktisk, fjerde runden med byggeklossettet. Så jeg jobber med mønstret, og nå tar jeg liksom godt lua med en gang. Så den blir vel med til helgen, vil jeg tro. Så har jeg faktisk strikket nesten ferdig en ting. Og det er restevåten. Den hadde jeg jo en av. Og nå har jeg en til. Den mangler tommel, så det skal den få nå i kveld. Så er restegarnsvottene også ferdige. De er strikket i finull. Så de mangler bare en tommel. Jeg strikket dem ferdig etter jeg kom. Jeg var en tur ut i byen i dag for å handle litt. Og da strikket jeg den ferdig, så nå skal jeg strikke ferdig tommelen på den. Det er neste nå. Det strikker jeg altså i... Det er 3 forskjellige farger, og de andre fargene, jeg sa fargene sist faktisk, sammen med den som heter 400. Så nå er det litt igjen av den. Jeg har fortsatt ikke kommet lenger enn med 1 vått på denne her. Dette er krystallvåten. Den har kun fått 1 vått. Men jeg har garn. Jeg har garn, så det er håndfarget. Finull, og det er også samme garnet med 400. Så den skal få en vått til. Men det vet jeg ikke akkurat. Det blir ikke akkurat nå. Jeg skal strikke ferdig tommeren. Det skal jeg gjøre. Så
driver jeg med byggeklossettet i størrelse 2 år. Og den har fått noen omganger. Så nå, den skal være 24 cm. Og det er ikke så veldig, jeg tror det er en, jeg tror det er en rosa pluss en rad til. Og så skal jeg begynne på ermene på den. Når jeg har to nøster samtidig, så strikker jeg et erme av gangen. Og jeg tror jeg nok jeg har 3 nøster til, og det burde gå greit. Jeg tror jeg har det. Jeg tror det burde gå greit. Jeg har mer rosa. Men jeg må fylle ned faktisk mer rosa før jeg reiser på tur, for nå var det faktisk slutt på den rosa nesten, så jeg må fylle på det. Så kjøpte jeg meg garn i forrige uke. Jeg har lyst til å hekle meg et juleteppe. I Corner to Corner, og jeg tegnet. Men så var ikke det, vet du. Det var ikke riktig pose. Og hvor har jeg den posen igjen da? For det der er nemlig mysteriestrikken, så den kan dere ikke få lov å se. Skal vi se. Nå må vi se her. Jeg tror jeg har den her oppe. Skal vi se. Eller har jeg ikke det? Nei. Det har jeg ikke, vet du. Da rota jeg bort den. Da må dere få lov å få se den neste gang. Her var den. Juleposen din. Og det jeg mente, dette er en gammel juleduk. Som det var kjørt stearin på. Da klippte jeg den opp. Og så har jeg sydd et stykke her. Jeg kan åpne den, så er den litt enklere å se. Jeg har sydd her. Så jeg sydd på hanker. På begge sider. Og så har jeg sydd snor her. Her bruker jeg bare silkebånd. Og så er den fôret med det fôret her. Og dette her er en sånn julepose som jeg bruker. Og den synes jeg er fin. Den er jeg fornøyd med. Her ligger teppet. Jeg hekler det i rader. Så dette her er båndraden. Og nå har jeg begynt med grønt her. Fordi jeg skal ha julehjerter, og så skal jeg ha grønne stjerner. Og da blir det annen vær, og over her så blir det en grønn stjerne, og så blir det en rød julekul. Det er ganske mye jobb, det her. Det blir mange tråder å feste. Men det er du nødt til hvis ikke du skal hekle med deg tråden. Men jeg blir veldig fornøyd, så jeg holdt på å gi opp, og så tenkte jeg, nei, nå må du skjerpe deg. Det blir bare flere tråder å feste. Det er ikke avansert. Det blir bare flere tråder å feste. Så dette hekles i finull. Den som heter 400. Og så er det rød nummer 435. Og så er det grønn. Den så jeg var remlet av den der. Det spjæret av den lappen. 494. Hekles det inn. Så det der er en ting, men den kommer ikke til å bli med til på strikketreff til Rauma eller Tåndalsnes, fordi at det er for avansert hekling til å skravle med. Selv for meg er det det. Så det blir ikke noe. Men det jeg skal ha med meg, det er jeg finner frem garn. Fordi vi skal ha med oss grå, jeg skal ha det var hvit og rød. Vi skal strikke våtter i vams. Jeg gleder meg veldig til å se det, fordi at jeg strikker jo så løst, så jeg tror ikke jeg får det til, men jeg får prøve. Hvis ikke, så får jeg bare tove det. Så da skal vi strikke julevotter. Og så skal vi strikke tofarget patent, men jeg har jo strikket veldig mye tofarget patent. Men jeg liker veldig godt å strikke det. Så jeg har med meg den halsen her i tofarget patent. Den har jeg med. Og så har jeg tatt med meg garn, som jeg skal strikke flere dokkeballaklaver. Og den er jo strikket i tofarget patent. Så den blir med. Og så driver jeg og tester mønstret mitt med tofarget patent på ballaklava. Den driver jeg og tester. Så nå har jeg lagt opp for å teste mønstret, så dette her er siste test på ballaklava. Så denne her er i blå.
Så jeg tenkte det at dette her kunne bli julegaver til barnebarna mine. Om ikke det blir i år, så kan det hende det blir neste år. Så det, for da strikker jeg en i blå, og så strikker jeg en i rød. Og så har jeg tatt meg litt garn som jeg skal strikke videre med i noe forskjellig. Så hiver jeg en del inn i bilen, for jeg skal ha bil. Så jeg putter inni, det her er byggklossgenseren i 6 år. Oi, sånn. Sklipp ut litt. Her har jeg ikke festet ordentlig. Det er festen ordentlig. Sånn, da sitter den ute. Den går ikke av. Det er en sånn en klippe, kjøkkenklippe, som du finner i skuffen din. Bare pass på at vi har den der, at de har en, den her, her. Den som ligger, den som lager et sånt høl på oversiden her. Hør så. Hvis vi gjør sånn, så ser vi. Inni der putter du vajerne. Putter vajeren inni der. Sånn. Så har vi lov til. Den skal strikkes i de to fargene. Det her, det er, dette er tønn. 50% på dato. Det er fint, vet du. Selv garn går ut på dato, skjønner jeg. Og vikinggarn. Så det blir en. Og så holder jeg på med 4 år. Som jeg har oppi den veska her. Her har jeg 4 år. Det er jo litt juleveske det også. Eller sånn vinterveske. Og det her er i 4 år. Og der har jeg ikke begynt ærmer. Tror jeg har begynt på ærmene. Ja. Så vidt strikket ærmer. Her oppdaget jeg at det fungerte ikke veldig bra å strikke med 2 ærmer på en gang. Fordi at det blir veldig mye tråd. Så jeg tror at jeg kommer til å fortsette å strikke det bare ett ærme av gangen. Så dette her er det jeg skal ha med meg. Så har jeg finnet fram litt garn. Litt garn fra det som Synnøve skal få. Og så hadde Sandnes, jeg tror det er 2 år siden, de hadde engler i juleheftet sitt. Skal vi se, det er det juleheftet her. Det heter Tema 69, det der. Der har de engler. Og de englene, skal vi se. Ser sånn ut. Men jeg synes de er fine. Jeg har strikket flere i den typen der. De synes jeg er kjempefine. Men så fant jeg jo ut det at jeg kan jo strikke dem i 2-farget patent. Så de her strikket i 2-farget patent. Og nå strikket jeg en i går. I andre farger. Så her får englene litt forskjellige farger. Så dette her er en rest etter en jakke. Og det her er pløpp som jeg kjøpte billig på Ravn. Så nå har jeg tatt med lilla, og jeg har tatt med natur. Og jeg kjøpte jo kuler, så jeg har jo noen kuler til. Så jeg kan lage noen flere. De skal også være med til Ravn. Det er sånn fikleri å sitte og jobbe med. Det var faktisk alt for i dag. Send me back to my island.
At de skal kikke litt på dem som står rundt dere. Smil litt ekstra. Kos dere denne stunden sammen med Averøy Barnekor, Averøy Skolekorps. Og treet, det skal i år tennes av fra venstre, June, Alfhild, Amanda og Jan Ståle. Kos dere.